Jeg skal være så ærlig og fortelle at jeg har hatt det helt jævlig på tur helt til i dag. I dag det definitivt annerledes, for nå føler jeg at på denne paddleboarden så senker ikke jeg laget. Tempoet mitt det glir inn med de andre i laget også, så da blir jeg litt mer motivert. Ja, det faktisk første etappen jeg går som jeg får med meg i naturen og kan nyte det fantastiske. Jeg vet at Norge har så fin natur, men allikevel så har jeg ikke sett med mine egne øyne. Det er veldig fint å kunne bekrefte det, at guri malla så vakker natur Norge faktisk har. Da går han ned i.